12 unge voksne som sliter litt med å få livet på rett vei har reist til Åndalsnes for å bli en bedre versjon av seg selv. Endelig er tropp 1 i gang, og herregud, vi har savnet fenriken. Terje, hva skal du? Jeg sølte litt ris. Hva har du her i hånda di? Ris. Vær så god. Tusen takk. Hva gjør du nå? Tørker det. Hva skal du gjøre med mat? Ja, det er jo mat. Men vi spiser ved bordet. Jeg må spise risen jeg mista. Hæ? Hæ? Hva sa du? At jeg må spise risen jeg mista. Hvor mista du den? Bare på klærne, da. Oh, ja. Så ikke mist noe på bakken. Hvis det er noen som lurer på hvordan man unngår å spise mat som er sølt, så er det bare ikke å søle. Ja, gjør det. Ned på alle fire. Og så går det 2 sekunder, så mister jeg gaffelen og masse ris på gulvet. Nei, dæven. Nei, da følte jeg meg redd, og jeg var skikkelig glad for at noen andre liksom var med meg og fortere vei og plukket opp risen, og så gjemte vi papiret og alt mulig da. Man må, jeg vet ikke hva.